Hei, dette Vibeke Bjarne. Vi skal nå bruke PowerPoint og vise litt om animasjoner. Andre presentasjonsprogrammer har tilsvarende muligheter. I en tidligere video så vi på utseende og overganger, hvor overganger da handlet om hvordan vår presentasjon skiftet fra ett lysbilde til et annet. Animasjoner det handler mer om det som skjer eller opptrer innenfor et enkelt lysbilde. Vi kan enten la alle punktene være synlige hele tiden, som standard. Eller så kan vi velge å legge til animasjoner, slik at ett og ett punkt eller en og en del av et lysbilde kommer til syn om gangen. Animasjoner har en egen toppmeny her. Klikker på den, så får vi opp ulike muligheter. Så velger jeg et lysbilde her som det både litt tekst og en figur. Det første jeg gjør å markere et punkt. Da ser vi at standard at det ingen animasjon. Så kan vi velge ulike måter. Komme til syne for eksempel. Tone ned. Fly inn. Altså det mange ulike muligheter. Jeg velger nå fly inn. Da ser vi at det kommer et ettall her. Da den første animasjonen på dette lysbildet. Jeg markerer neste punkt. Velger også da fly inn på den. Da får det nummer 2. Så tar jeg og velger både punkt C og underpunktene til C. Markerer alle på en gang. Og velger fly inn. Da ser vi at det får 3, tallet 3 alle sammen. Så de kommer altså inn på likt. Når jeg klikker her, får jeg opp ulike muligheter. Det vi har holdt på med nå, det ulike innganger. Det går også an å velge ulike uttevninger, altså hvordan det skal opptre det elementet som har kommet inn, når det har kommet inn på presentasjonsbildet vår. Det også mulig å velge utgang, altså hva som skjer med elementet når vi ferdig med det på forhånden, har snakket ferdig om det. Da kan det forsvinne, det kan tones ned, altså mange ulike ting. Det som standard at det blir stående. Vi skal også nå se litt mer på bevegelsesbaner. Vi har jo en figur her sånn. Og den tenker jeg at vi skal få til å gå fra der til å peke på punkt C. Da markerer jeg figuren. Jeg går tilbake her og åpner slik at jeg får tilgang til bevegelsesbanene. Da kan jeg velge en som forhåndsdefinert, eller jeg kan velge en som egendefinert. Jeg velger nå egendefinert. Da får jeg muligheten ved å klikke på venstre musklapp og tegne hvor jeg vil at den skal komme fra og hvor jeg vil at den skal gå til. For eksempel, slipper det, jeg pleier å trykke escape for å få den til å gå helt ut. Da ser vi at bevegelsesbanen stilt her. Jeg tar nå på forhåndsvisning for å se hvordan dette blir senest ut. Da synes jeg ikke helt fornøyd med pila, for at, det var greit de punktene, men pila kom litt for nærme her. Da har jeg muligheten til å ta tak med visknappen her, og så justere litt på banen, trekker den litt tilbake sånn. Så klikker jeg på forhåndsvisning en gang til, kommer punktene, og så kommer pila dit jeg vil. Det mange ulike muligheter her til å gjøre innstillinger. Vi vil også merke til at det en eget felt for avansert animasjon, og at det noe som heter animasjonsrute. Når man klikker på animasjonsrute, så får man litt oversikten over de animasjoner man har laget på foilen. Man kan gjøre da ulike endringer ved å klikke på en og en. Man kan endre rekkefølge, man kan stille tidsintervall, og så videre. Mange like ting. Det samme som vi gjorde ved overganger mellom lysbildene, kan også gjøre innenfor et lysbilde. Her det bare å teste ut og bli kjent og leke seg fram til mange ulike muligheter, men passe på å balansere så det ikke blir for mange forstyrrende animasjoner.